er det 1-1 da. Det er veldig deilig. Det er veldig deilig. Det er veldig deilig. Øsborg, ikke kom igjen, ikke! Ali, Øsester, kom igjen! Kjøp igjen, kjøp! Gå, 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 gå! Skyt, Andrea! Hei, Andrea! Hei, Andrea! Hei, Andrea! Hei, Andrea! Bra! Thank you.
skyting og... Rett på nå! Alene, Pia! Pia! Ja, ja! Nå må skyvalen ha skyt! Ja! Jeg har redd.
Sitta.